I hvert fall, nå skal vi møte Ingrid, så jeg blir spent. Jeg tror hun spent, og ja, jeg spent det også. Og jeg har ikke fått sted opp for å gå etter mitt videokamera. Jeg vet ikke om det blir godtatt, men vi skal prøve, så hopper jeg på her. Kan jeg få lov å spørre om hva du gjør da? Nå er helsekontroll og sjekke vaksinasjoner og sånn. Du begynner skikten. Ja, jeg litt spent altså. Hva er det du skal? Du, i dag skal jeg være med på min første jaktprøve med Gitos. Ja. Ungenklassen. Jeg trodde ikke jeg skulle bli nervøs, men jeg kjenner at jeg kribler litt i magen. Jeg litt spent på hva Gitos finner på. Om han vil samarbeide, om vi kommer i en fuglesituasjon, og han setter seg når han skal sette seg. Litt forskjellige sånne ting. Blir... Ja, det er sikkert det altså. Det blir litt, du kjenner litt når du vet at det er en dommer som skal være med og se på det du gjør da. Ja. Så, men alle har vært der og det, jeg tenker at det er viktig å bygge på seg selv når man er instruktør og holder kurs og vise at det er ikke alltid at alt sammen går på skinner. Når du driver på med hund så går det litt opp og ned. Så får vi se hva dagen bringer. Ja. Hva sa du, Ingrid? Jeg sa at jeg må en tur på toalettet før jeg går ut. Jeg må fortere da. Jeg skal, men... Jeg må si det. Da holder jeg på å rope opp alle som skal delta, og det vi merket av, det er dumt egentlig, det er at det blir jubel hvis det er noen UK-hunder som ikke er møtt opp. Det må vi finne ut hvorfor, at de gjør det. At det er liksom stemning for at de ikke er. Så det var sånn jegermiddag i går. Ja. Hvordan var det å være enslig rype der da? Har du fått sove i natt? Jeg har fått sove i natt. Ja, det var veldig trivelig. God mat og hyggelige folk og morsomme historier. Så det var en veldig fin opplevelse. Ja, jeg tar det om flere vi satt ned i bilen, og så de flirret litt og jublet litt når det var UK-hunder som ikke var møtt opp. Ja, det kjente jeg på var litt sånn at jeg begynner å tenke hvorfor, hva er det som er så fælt gærlig med at det er UK-hunder? Så jeg måtte gå og spørre til slutt hva er greia med at det ikke er ordentlig at vi er på en søndag. Da fikk jeg beskjed om at det var fordi at det tar lengre tid kanskje før vi blir kastet ut av partiet, så da kan det ta lengre tid utover dagen da, med oss som er uka unna. Nå er jeg litt usikker på den bilen som vi skulle følge etter, altså han skulle jo stå her og vente. Ja, det... Nei, det er litt synd ja, at de... For det er som regel dem som er uka unna, som er nybegynner også, veldig drøpt. Ja, du blir litt sånn... Du begynner å tenke, for det, når kommentaren kommer fra flere dommere, ja, det var fint, da fikk vi ut flere uka unna, så tenker jeg, ja, hva som er gærlig med oss? Ja, det lurer jeg på. Hvorfor vil ikke de ha oss her? Da blir det litt like, skal jeg stille deg selv, som ikke som ja. Er med for første gang man bare ser på her nå. Ja, ja, ja. Nei, men jeg fikk noe i hvert fall svaret da. Men kanskje litt uprofesjonelt, synes jeg, å stå og si sånne ting på et opprop. Ja, kanskje du skulle ha delt opp i egen klasse da? Ja. Eller haft kun UK-hunder, for eksempel. Ja, jeg vet ikke tanken med inndelingen i klassene, det vet ikke jeg, men jeg synes i hvert fall det er litt uprofesjonelt å stå og si det på et opprop. Ja. Av dommer, ja. Du føler ikke noe sånn høy i hatten når du drar ut for første gang, og i hvert fall ikke når du får sånne kommentarer som er der. Nei, det skjer det. Mm. Kjent på deg selv, eller om du ikke har med noen. Ja. Isetterklubb avdeling Trøndelag. Jeg ønsker velkommen til tredje dag på Røresprøven. Vår Herre har sagt... I dag skal dere få det akkurat som dere vil ha det. Flott vind, supert vær. Mitt navn er Tore Kalle Klein. Jeg kommer fra Sveio i Hordaland. Og jeg elsker hunder som jeg kan skyte full for. Vi har med oss 6 unge hunder og 5 akkerhunder. Vi har noen nybegynnere på partiet. Og da tar jeg, i stedet for at vi bruker tiden til alle, så tar jeg litt informasjon til de mens de er ute. I stedet for at vi bruker tid på det nå, så er vi heller å avprøve hunder som skøyter dem. Og de nybegynnerne, når de spør dere, svar og prøv å hjelpe dem så godt de kan. Nei, da gjenstår vi alle sammen lykke til. Vi skal gå ca. 300 meter opp her, før vi slipper.
kan si litt om hva som nattrøy foregår du da, mens... Ja, i dag har vi sidevind. Vi har to unghunder ute, og ser de går ned for å hente vind, og så jakter seg opp igjen mot vind. Og vi ser, Gårdlov setter den der for sånt over kanten der. Der har jeg ikke sett det, men jeg setter den og er på det før dagen starter. Ja. Det må de få lov til. Jeg tror vi skal ha gode forhold i dag. Ja. De sier at det skal være bra med fugler, så det er en veldig optimistisk dommer som går ut her i dag. Det er bra. Ja. Og målsettingen er å få premiert alle hundene, at de kommer i fuglesituasjoner, og at de kan premiere dem. Ja. For det må de jo finne fugl, ta stand for dem, for at det skal være aktuelt med en premie. Ja. Unghundene der er litt mer liberal. Der sier man at hvis man klarer å stoppe hunden etter at rypen har lettet på et godt børsehold, så er det akseptabelt. Ja. I åpen klasse, de voksne hundene, de må være rolig i oppflukt og skudd. Altså, det vil si sånn at du fint kan skyte de rypene uten at de skinner og ødelegger jaktsituasjonen. Ja. Spent? Ja, kjempespent. Ser du at han er litt mye lyd ennå, og han er litt sånn urolig. Jeg tror det er for at det er mye lyd i resten av gruppa, som er litt påvirket. Jeg har litt forventninger i dagen i går. Ja. Skjønner hva som skjer? Ja. Du er så satt her. Den gårdomsetteren du ser her med de lyse dekkene, ja, er en hund som går meget godt. Det, ja. Dekker terrenget på begge sider. Får med seg godt med terreng. Er også observant på hvor fører det er. Og lar seg dirigere og følger veldig godt med føreren. Irsetteren, den med det oransje dekkene, det blir litt ensinnig terrengdekning. Han har ikke vært på min venstre side en eneste gang i løpet av de første 10 minuttene. Det er litt negativt. Det er ikke veldig negativt for noen hund. Men ideelt sett så bør man avsøke terrenget på begge sider av det. Det ligger masse delikat terreng her på venstre siden, så hun overhovedet ikke har vært innom i det hele tatt. Det er en liten minus for en ung hund. Men det er ikke all verdens katastrofe. Nei, er det noe du kan trene på for å få opp til å gjøre det neste gang? For det sånn? Ja, hvis du ser på den føreren som går langt der borte. Ja. Gir den føreren noe støtte til hunden at han skal avsøke her også? Svaret er jo direkte nei. Han gjør ingenting for å hjelpe hunden sin. Han går på den siden der når han får anvist dette som terreng. Ja. Så her vil jeg si til han føreren at du er noe søren ikke grei med hunden din heller, for at du skal få en prima terrengdekning i dette slippet. Ja. Så da bruk hin eller gå? Gå i den retning som du vil at hunden skal være, sånn at du får avsøkt terrenget. Ja. Det er jækla surt å trakke opp rypa bak hunden din når han har jaktet. Ja. I terreng som ikke er avsøkt. Har du en hund som går litt åpent og ikke dekker godt nok terreng, så skjer det av og til, og da blir du alltid jækla sur. Ja. Og de fleste av oss seriøse jegere, vi skyter ikke når vi støkker opp fuglene selv bak. Da blir vi småsur på bikkjen. Ja. Nå er det innkalling! Ja, Ingrid. Da er du neste. Ja, det er det. Spent? Ja, det er spent, ja. Jeg gleder meg. Svarte, ja? Ja. Du har sett andre pare for oss nå. Ja. Har det, så artig å se på de andre unghundene nå, hvordan de jobber. Så må jeg jobbe utifra hvilken type hund jeg har. Du, i treninger sier du ikke riktig om planen bak treninger. Ja. Har du noen plan i dag? Ja, planen min er at jeg ikke må gå for fort, for det har jeg en tendens til å gjøre. Så jeg må bare passe på at jeg ikke går for fort, og så må jeg prøve å ha best mulig kontroll på Itos da, hvor han er igjen. For det har jo ikke GPS-halsbånd på seg, så det er jo litt sånn scary. Ja. Har du noen erfaring med GPS da? Hæ? Har du noen erfaring uten GPS da? Ja, det har jeg. Jeg har sluppet den uten GPS, og så har jeg prøvd det. Du, sitt. Nydelig vær. Ja, helt fantastisk, vet du.
så er fin vind, og det skal jo være muligheter for å finne rype. Jeg får jo slippe den i motvind. Det er jo perfekt vindforhold, da. Ja. Rett imot nasvind. Ja, det er det. Da, endelig, er det Ingrid sin tur til å slippe. Jeg blir spent å se. Åh, herregud. Spent? Ja. Lykke til, da. Takk. Er du klar, Ritos? Er du klar? Ja. Alltid klar. Alltid klar. Alltid klar, altså. Ja. Så prøv å samarbeide litt med meg, da, underveis. Det hadde vært trivelig. Ja, det hadde vært hyggelig. Begge ser den nede i horisonten der. Yes. En eller annen gang skal vi ende borti der. Her. Kanskje. Sitt. Sitt. Vent deg til begge er klar. Du må ta av halsbåndet. Det Sitt. Regler som sier at alt skal av på hunden. Ok, jeg har sæla på nå under her. Skal jeg ta av det? Ok. Ok. Nå ser du så begge er klar. Masretning sånn. Ja! Vær så god. Ja. Nå kommer vinden sånn ganske kraftig her. Sånn. Ja. Det betyr at egentlig så vil veldig ofte unghundene gå rett mot vinden. Sånn. Ja. Du får den litt i feisen. Hva tenker du, Ingrid? Jeg tenker at jeg ser hunden min står oppi der. Og jeg som jeger vil i hvert fall helt sikkert bestemme for at hunden min skal i hvert fall ned i kanten av mosekanten her. Ja. Typisk rypeland. Ja. Nå er han oppi bjørkeskogen der, da. Ja, det er helt supert. Der er en interessant biotop også, men jeg er sånn at jeg sa til de første i dag, for å få liksom dekket på begge sider. Ja. Da har jeg aldri gått ifra det finne området. Nei, det er sant. Det er så ofte kan lurt å være god på en haug. Da har du over til litt bedre sikt. Og jeg er sånn at jeg styrer hundene mine mye med ansiktet og kroppsretningen. Så hvis, hvis hunden min hadde kommet ned og ser meg nå, da hadde jeg gått sånn som dette her med ansiktet ned, så har jeg bare hunden min i øyekroken. Ja, det er det som er planen da. Ja. Da har vi samme plan. Ja. Det er bra. Ja. Så spørs du om Yeto som er på din plan da. Hvis jeg trenger alt selv. Der er den borte. Den går litt, ja, men vi får se. Det er sjakk til deg å stå og si til dommeren hva jeg tenker. Har du en sånn innebygget klokke i deg? Hvor lenge kan hun være der oppe? Han kan være en stund ut når det er god vind og sånn. Ja. Han er ganske selvstendig, så jeg jobber mye mer med kontakten og få han inn igjen til meg. Nå så han borte der. Ja. Du må alltid stole på din indre klokke. Ja. Hvor lenge kan hun være i det området? Ja. Hvis ikke han kommer innenfor sånn. For det lærer du deg til etter hvert med hunden, når dere får gått litt. At så lenge kan det være. Hvis det er lenger enn sånn, da er det noe på gang. Ja. Okay. Så du ser hunden din går rett inn i biotopen med en gang. Ja. Og det er ikke tvil om at den hunden der er på jakt. Han er på jakt, ja. Du skal ikke lure på det. Han bryr seg om andre hunder, folk, ingenting. Han er på jakt. Men prøv å ha øye på han. Ja. For det at hvis han får senere sted, så vet du i hvert fall utgangspunktet. Sant? For det er litt sånn uoversiktlig nedi her. Ja. Og hvis, og her kan de gå inn i et kratt og bli vekk. Sant? Og du kan gå rett forbi de uten å... Ja. Trenger du den? Jeg vet ikke. Vi får se. Men jeg kan dele den for deg. Ja, takk. Ja. Ja. Gjerne som jeg har... Men jeg vet at gubben han presser på for at du skal skyte selv. Ja, jeg vet det selv. Så kan godt hende at jeg kommer til med tilbudet at skyte selv. Ja. Ja. Men han er ikke gubben da, for å si det sånn. Å nei, han er bare fotograf. Ja. Han er fotograf. Ja, ok. Merker dere at vinen har dreid litt nå? Gitt oss! Vi er rett imot oss nå. Ja, kom! Her er han! Hva er det? Dere kan sikkert merke at innretningen dreide litt, så nå kommer han mer rett imot oss. Ja. Perfekt for ungen. Ja, og det var helt perfekt. Så du går supersakte, støtt hønen på flankene. Gå gjerne litt etter hønen, så du får gjerne hønen ned i myrkantene før engelsetteren kommer. Så det er du som forfølger, ikke engelsetteren. Men nå synes jeg, nå fikk jeg fin kontakt med den, og fikk dratt den ut på siden der. Ja. Så han var kontaktbar. Nå er jeg i gang, så nå kjenner jeg at skuldrene har senket seg litt. Ja, er du på jobb nå? Ja, nå er jeg på jobb.
Han har gått ganske fint. Han har dekket terrenget ganske bra på begge sidene, synes jeg. Han går jo ganske djupt, da, sånn som han pleier å gjøre. Så, men han har nå vært innom meg to ganger, og det synes jeg bra. Håper dommeren synes det også. Jeg synes det merkelig at ikke vi har sett fugl. Ja. Nå kommer han oppi her. Supert. Kjempebra. Du, Sigaren, jeg bare går sakte og så får øyekontakt. Følg med høen hele med øyekontakt. Ja. En småfugl, den har vi ikke noe med å gjøre i dag. Helt perfekt. Nydelig ført. Fikk du styrt hunden rett ned i himmelriket med rypa ned i der. Kjempebra. Da gjorde du helt rett. Går sakte ansiktet den veien. Du har hunden. Ja. Så kommer, nå kan vi gå helt frem her, for nå vet du at det er avsøkt terreng. Helt frem i her så liksom bjørkekratt er ferdig, sant? Ja. Og hunden din har full kontroll på alt så her, så du kan få deg en fin posisjon å stå og se her nå. Ja. Jeg er litt sånn at jeg ser etter hauger. Ja, jeg er en noen og 80, men du er ikke det. Nei. Så du vil tjene på at du, hvis du ser en haug, så er det ofte lurt å stå på. Ja. Nå skal vi egentlig gå foran dommeren. Går det greit? Ja. Skal alltid gå foran dommeren. Ja, vi alltid skal gå foran dommeren. Okay. Begge to ikke er erfaren, så kan du si, for å få premie i uka, så er det sånn at hunden må ha tatt stand. Ja. Og så må hunden ha blitt stoppet innenfor et drøyt børsehold. Ja. Og så kan du si at det er tre nyanser. Det er fremragende. Det er en unghund som viser fremragende talent. Ja. Og den unghunden må også ha tatt selvstendig stand, og den må også ha reist fugl. Ja. For du skal bli en meget god hund, altså det som heter annen uke, da må du være en meget god søker, ja, som har små ting som gjør at den ikke kan få første. Ja. Det kan være at den ikke har fått vist reising, at rypen er lettere før hunden får jaget dem opp. Ja. Det kan være for at hunden går ensidig, som den i første slipp, så ikke dekker i det hele tatt terrenget på ene siden. Ja. Det kan være en hund som løper litt etter den andre hunden innimellom. Ja. Det kan være en hund som er litt vekk en stund, ja, at de har små minus. Ja. Og så har du en god jakthund, det er liksom tredje premie, den også må ha tatt stand, og vært akseptabelt rolig oppflukt. Men der kan du si at ikke moden skikkelig, går ikke for fullt, men har sånn, men avsøker terrenget, og du kan si at det er en god jakthund. Du kan skyte fugl for den. Mm. Så alle sammen må ha vært i stand. Og for å få premie. Ja. Så selv om du har en super søker, så kan du ikke få premie hvis du ikke har tatt stand den dagen. Nei. Og også hvis dere er sånn urolige, og jeg skulle, så kan dere gjerne gå litt sånn. Ja. Dere trenger ikke å stå her med meg. Men altså, når jeg sier hovedmarsjretningen sånn, så kan dere gjerne følge hunden opp for 40-50 meter på siden, og så komme inn igjen her i marsjretning. Sant? Ok. Ja. Irsetteren er der oppe. Irsetteren er der, ja. Ja. Skal vi kikke på din, da? Ja. Der, ja. Han kommer nede der. Et veldig fint slag av irsetteren. Veldig bra. Ja, bra det! Her da! Her er et hus! Der ble det stopp. Nei. Her! Se her! Jeg synes det er riktig av meg, så sendte han ut her igjen, for jeg tenkte, nå er hun oppi der. Ja, nei da, det er bare å konkurrere om terrenget. Det er ikke noe som sier det at hvis den er der, så skal ikke min gå der. Ok. Det, jeg er litt sånn taktisk, jeg prøver alltid å få min hund i det beste området først. Ok. Sånn, ja. Fordi at den som er der først, den forsyner seg av bløttkaken som er der, sånn, før den andre kommer. Ja. Spesielt i vinnerklassen når du går og konkurrerer med andre hunder. Det er viktig. Det er ikke så viktig i unge hunder, men det er jo alltid kjekt å komme først i fugl. Ja, det er selvfølgelig. Ja, da, altså, hun er jo debutant, så det sies. Hun gjør det jo helt rett. Altså, hun spør om de tingene hun er usikker på. Og hun, det er jo en knallgod hund hun har. Det er masse tæl. Og du ser at hun slenger et blikk på, hun følger med hva som skjer. Så det der kan bli litt av en ekvipasje, det er når de bare får gått seg til litt. Jeg tror nok at en rypejakt med litt felling av rype vil gjøre underverker for denne hunden der, altså. Helt sikkert. Deilig flyt og veldig, veldig fin vindbruk på bikkjen, altså. Går i biotopen, du ser hun leser terrenget. Da er det 2 minutter igjen! Det er jo det som er så
føles litt sånn ekkelt når du ikke bruker GPS-en, at du ikke vet om den kanskje står en plass. Jeg kan jo ikke vite. Der er den. Men hører jeg ikke flyttelyden, men bare så godt. Han var der i hvert fall. Herre! Bra det! Fint gutt! Nå er det innkalling! Herre! Her! Sånn ja! Her! Bra! Fint gutt! He. Da er vi i gang altså! Så fint! Så har vi hengersetter Itos, søksmessig, prima hund, går veldig godt på vinden, drar til skikkelig, og det har du anledning til å gjøre her. Det er litt sånn uoversiktlig terreng enkelte steder, men hunden kommer igjen hver gang der du forventer det på vinden, og det er en særdeles god egenskap. Det er veldig vanskelig å lære en hund. Men den ser ut som den din hund har fått i vuggegave fra vår herre eller foreldrene sine, eller hvem det måtte være. God kontakt, lett fin stil, ligger på vinden hele tiden. Det skvetter opp noen småfugl, det driter vi opp i. Vi er på jakt etter noe større som vi kan ete. Veldig bra. Flott ført også. Takk. Hva har du tørt? Jo, jeg var jo litt spent på, men kanskje synes at han gikk litt for stort da, men det gjorde han ikke. Jeg synes det var positivt, så det var bra. Jeg følte selv at jeg hadde grei kontakt med han, og det som gledet meg mest, det var det at han ikke brydde seg om de småfuglene som var. For det har han gjort tidligere, men nå har han kanskje fått smaken på rype da. Ja, det er bra. Hva tenkte du selv om han gikk stort eller lite? Eller? Ja, jeg synes han gikk ganske stort da. Ja. Synes du det, men... Men det er jo mye trøkk, og det er jo mye, altså, som man sier, det er jo en god jakthund. Stor søkselyst. Og det er bra. Bare heng bak med hund. Da har vi til stand på teppet etter. Sitt! Nå kan du utrede. Det kan jo være noen som sitter igjen nå, sikkert. Nå er det utredning, det skal de gjøre. Ja. For eventuelle etterliggere og... Ja. Det er krav i AK til at de gjør det. Ja. Krav i VK at de gjør det. I ungdomsklasser er det ikke et krav. Nei. For nå er vi over på AK. Nå er vi over på AK. Jeg er ikke god rett inn i her nå. Hvis det sitter en gjenlegger, så får du en minus. Sånn. Hvis det sitter en skamtrykk inn i her nå. Så får du noe mange hund utredning, og det letter fugl i et utredning. Skjønner du? Ikke gå gjennom her. Ta fisk. Det er jo sånn. Noe er godt, ja. I tilfellet ligger den, da? I tilfellet ligger den. Så får hun en minus, sant? På hunden sin. Og de kan ligge kyllingen og skamtrykke. Bare helt, og når du tråkker omtrent på det, så går de opp. Da får hun en minus. På grunn av at noe mange hund utredning, og det blir krakket opp en fugl etterpå. Etter hun sa at utredningen var ferdig. Deilig engelsetter. Flyt i galoppen. Avsøker terrenget, helt fin å se på, kikker på mor, full kontroll, interessant kratt, går mot det, tar neste kratt, tar det, tar neste kratt, tar det, opp igjen. Herlig søker. Hvis partiet ser hunden i stand frem på kanten her, de kommer frem og ser en stilfull stand, får beskjed om å reise, reiser villig og presist, helt rolig i oppløp og skutt, utreder meget godt. Fortsatt å slippe sitt i samme herlige driv. Hunden har forevist aportovis, og for dere som er nybegynnere, det betyr at den hunden går for en førstepremie i dag. Den har vist et fuglearbeid som står til førstepremie. Den har aportovis. Det den hunden mangler, det er at den viser at den har utholdenhet til å løpe i 60 minutter i dag, og helst ikke misbruke for mange sjanser. Det skal tilfelle. Så dere kan godt fyre hunden opp og erte hunden, og det går sikkert til helvete å bare være litt ekkel med henne mens tiden, for hun er litt så nervøs nå. Sikkert litt å gå på. Det er første gangen hun starter i AK. Det er artig å lugge et kul oppe her nå, som har bare fått til å kaste seg rundt og tatt stand.
Jeg glemte igjen. Uff, ja. Noen som var litt tregt for det, vet du. Bra. Hva har du glemt deg, Ingrid? Glemt å ta og koble. Halsbåndet. Jeg burde jo egentlig absolutt ha vært ut på der. Men... Hvis du har lyst på litt trim, så går du gjerne bort på kanten hvis du er litt usikker nå. Ja, jeg er det. Så gir du gjerne bort på kanten, så får du bedre oversikt. Så trekker du over her igjen etterpå. Ja. Jeg vil se om jeg kan ha noe stand nede i lia der. Jeg så en forsvant over kanten her i hvert fall. Jeg er jo så nærsynt, så jeg ser jo ikke... Jeg vet ikke hvor ned jeg er akkurat, nei. Ah, nå kunne en hjerne begynt å gitt litt fra seg. Ok. Hei. Der er... Herregud. Bare gi en lyd så hun kan høre deg. Nå blåser det den veien. Du ser helt ned på der, Jon. Han. Helt med den uttørkete dammen der nede, Jan. Der ja, bra! Ber jeg til Gud om at han må komme over toppen her. Nei, der igjen, der igjen nå. Her ja! Her ja! Kjempebra! Her i tøs! Her! Ja, bra gutt! Her ja, bra det! Faen som han går, altså. Fy faen som han går. Nei. Skal være i god form for å henge etter. Ja, greit. Greit nok. Han kom jo der oppe, altså. Ja. Det er bra. Der igjen. Ok. Ja, jeg ser det. Ja, der er stand. Ja, det er stand, ja, tror jeg. Eller? Nei. Eller hardt av. Ja, han beveger seg. Men det er... Ja, det er noe oppi her. Han har jo veldig sånn... Ja. Oppi blåviren der så jeg han sist. Ja, han er jo oppi... Ser jeg, han gikk sånn litt sånn fram, staccato fram. Ja, det er ofte et godt tegn. Ja. Jeg kommer her. Der står han. Står han? Ja, nå går han igjen. Ja, det er noe oppi her, Joss. Han sto et lite stykke helt opp øverst i blåleviren, men han gikk på igjen. Det lukter noe, Joss. Ja, det... Ser du på hodet også? Nei, jeg ser ikke noe, men det er noe... Der er han oppi. Du ser han, sant? Ja, han holder på oppi der. Ja, det er akkurat som han ikke klarer å finne ut av det. Men hva tenker du? Nå skal jeg gå opp dit, eller? Altså, du har jo sikkert vært ute med hunden før. Ja. Når han begynner sånn, når han tydeligvis det er noe god lukt der oppe. Ja, det er det. Og du ser han beveger seg nesten hele tiden. Ja. Så han klarer ikke helt å finne ut av det. Nei. Hvis du føler at du må være oppe og støtte hunden når det skjer noe, så vil jeg ha seget sakte oppover. Hvis du tror at han er sånn, at hvis han først finner ut av det, så står han. Ja, det er i hvert fall erfaringen min fra i vinter, men nå har ikke han vært i rypesituasjonen siden i vinter, men i vinter sto han, da sto han veldig godt. Ja. Når jeg har ung hunder, så prøver jeg å være støttende for dem. Ja. At de ser at liksom, når store gubben er rett bak her, ja. Så vet han mye. De har klokketro på meg, men det er alt mulig. Jeg kan jo prøve å bevege meg litt oppover, og så bare se da. Ja. Men det er ikke... Gjerne ikke gå alt for fort, for hvis han liksom finner ut av det der selv, så er han liksom kommet ett lenger i sitt liv, sant, som fuglehund. Ja. Jeg vet ikke om han har stykker rype som får springe etter, eller om han står oppi der. Her var han ikke. Der er hua borte, ser du. For hua er kjempeinteressert borte.
Ja. Han kan fortsatt være her. Vi må gå helt opp og se. Ja. Jeg foreslår du tar en runde sånn på en bue på 60-70 meter sånn. Ja. Og kommer tilbake her. Hvis ikke du finner han da, så... For nå er tiden deres egentlig ute. Ja. Jeg er helt sikker på han her. Jeg vil springe etter noen fugler. Ja. Jeg har tatt våre fugler nedi der, og så... For så var de også veldig interessert inni her. Så det er... Det lukter godt. Ja, det er kanskje litt for spennende nå. Nei, jeg vet ikke, han er bort. Så jeg vet ikke hva som har skjedd da. Ja, kanskje stand eller strøkka fugler som han prøver å springe etter. Jeg har ikke funnet han igjen. Det begynte å nappe nedi her. Flere omganger så ser vi han står, og så går han og står, og så blir han vekk for oss oppå kanten her. Du ser jo ganske langt her, du ser jo nedi her da. Nei, jeg tror vi bare får innkalling. Vi kan ikke bruke mer tid. Nei, han får bare stå her og vente, og så får vi se om han dukker opp. Fy fader også. Ja, så var det oss. Der! Der er han! Jeg kommer, ja. Herregud. Veronny! Fantastisk! Ja, kom med deg! Ja, bra! Her, kom hit! Her! Sånn, ja! Du slapp heldigvis hvis du hadde på en halsbånd da, for det hadde han allerede på. Ja, det hadde han. Kanskje det var det som gjorde at du sprang sånn. Ja. Så fint var at du kom tilbake da, det var jo flott. Ja. Altså, i dette slippet er han i drygeste laget. Ja, ja. Han blir tung å jakte med. Altså... Det er såpass fint terreng her, ja. Så han kan fint ha mye mindre dybde i slagene sine, så vi har kontakt. Ja. Og han kommer fra et sted som vi overhovedet ikke forventet der nede ifra. Nei. Da er det enda tre nye ryper som har lettet. Så det er artig å se at det er fogel da. Men ikke mye fogel her, men det er fogel. Så med deg så vil jeg anbefale at når hun kommer inn og må stemple her, sånn, når du trener nå, ros. Ta hunden av, når du er veldig fornøyd med hunden, så skal du ta hunden helt inn til deg. For du er dine følelser direkte. Ja. Du klarer ikke å lure en hund på hva du egentlig føler. Nei. Og når du er særdeles godt fornøyd, fy søren min, ja, går det godt, så skal du ta hunden inn. Så skal hunden få kjenne at når du tar hunden helt inn til deg, ja. Der er han. Er han helt nede på deg. Ja, der ser jeg. Fy faen. Fy fader, ja. Det er vel det det heter på bergenskog. Fløyte nå, du har jo med vind. Kan du fløyte? Ja, for det kan jeg prøve. Ja, lyden går i hvert fall den veien. Det der jeg har ikke jobbet med hele sommer, det er for å få kontakt med. Jeg driver på blåsten av på 100 meter for å få den til å komme inn til meg, og da vil jeg ha den helt inn. Ja. Og han har gjort det mye, mye bedre, men i dag, altså, på de to siste slappene, så har han virkelig gjort sånn, altså. Da er vi enig. Ja. Ja, det er jo ikke noe vits, og jeg ser jo det, du ser det også. Ja, for det blir jo fotballbaner igjen, så det er ikke du vet egentlig i det, altså. Ja, ja. Så vi må nok... Ja, for jeg gjør i hvert fall det. Hvis jeg, så, la oss si at jeg har hatt et jækla flott fuglearbeid, ja. Fått felt fugl, ja. Så er jeg litt kry av meg selv, jeg har fått skutt. Ja, ja. Jeg er litt kry for at hunden min gjorde et godt jobb. Ja. Og da er det så ekte. Ja. Det er sånn at jeg tar hunden inn til meg. For de vet når jeg er sur på kjæringen. De vet når jeg er sur på brandsjefen. Ja. Og derfor så tror jeg at... De, du ser helt annet. Ja, jeg er helt nødvendig deg. Altså, når du er ekte glad, så skal du vise det. Når du er ekte forbannet, så skal du vise det. Men det er ikke noe problem, så jeg får følelsene mine ligger utenpå, så det skjer den godt. Han vet at jeg er fornøyd, men nå ikke. Men nå, altså, ja. Jeg var på Dovrefjell og var med på en autorisasjonsprøve oppe der. Jeg gikk på et lag, og da var han superfin. Ja, var det? Ja. Da gikk den så fint, han fikk så mye skryt, og det var godt samarbeid, og det var første gangen egentlig jeg slapp den uten GPS da. Ja, men første slippet var jo bra i dag. Ja, det var det. Ja. Og sånn gikk den på Dovrefjell hele dagen. Ja. Så han, ja,
Men så vet jeg ikke hva som skjer. Jeg vet ikke hvorfor at han da, om at det fugl som en lukte som gjør at han drar av gårde, eller... Og så tror jeg nok at han kanskje drar seg så langt ut at han må bruke litt tid på å lete etter meg også. Ja. Ja. Det er bra å se positivt på ting, Justen. Ja. Det er nok sikkert å få noen visdomsord på veien videre, men det er jo en spennende hund, det er jo flott driv i søk og sånt, og ja, ja. Det er mye positivt. Ja, takk. Og det er sånn med denne pølsen, hvis du kjøper den, hvis du sier at en hund er en pølse, og den er så lang, så kan ikke den bli lenger, men altså, du har en sånn lang pølse, så det gjør at du kan kutte av den og likevel bli mett. Ja. Det er verre med de pølsene som er for liten hele tiden, som ikke kan bli bedre. De har ikke potensialet til å bli bedre. Nei. Men du har en pølse som du kan... Kappa av hvor du fremdeles skal ha det gøy, helt til du får en perfekt pølse. Men hva tenker du om at, jeg tenkte på, for det første slippet var jo veldig bra. Ja. Burde jeg kanskje gi den mer? Nei. Altså, dette er jo en læring for han, og en læring for deg. Ja, men hvordan læring er det for han, at han får lov til å feire og springe som en tulling, sånn som det er? Det er en dårlig læring. Ja. Ja. Nei, altså, jeg ville startet mer med den hunden der, men jeg tror jeg ville, altså egentlig, når han kommer inn, ja. Så rost. Ja, men det gjør jeg jo. Og så på de stedene som du går og lufter til vanlig, gjem deg litt grann. Mm. Sånn at han er nødt til å finne deg. Mm. Og jeg vet ikke om godbit er lurt, men altså, hvis han da finner deg, og at han av og til må jobbe litt for å finne deg. Jeg klatret opp i trærne jeg hadde en sånn hund. Mm. At de mistet foten, og så hvor søren er sjefen nå. Mm. Og så ble de så forvirret om ikke de fant meg lenger. Mm. At de hele tiden da ble mer opps, at han plutselig så kan han gjemme seg. Mm. Men jeg er ingen hundepsykolog. Nei. Jeg kan, har ingen utdannelse i dette her. Nei. Aldri gått på et kurs i mitt liv. Så det er bare sånne selvlærte greier ting som jeg holder på med. Ja, nei, men vi er enige. Ja, det er bra.